Her skjer noe underlige greier, det må vel kalles ganske rart. Det er skiene som pumpes opp, eller rettere sagt hjulene på sommerskiene. Føre på Larvik Torg later ikke til å være så verst. Men veien er lang, veien er lang. Stavtakene på sletta ser ut til å være helt i orden. Og det er god glid utfor. Disse sommerskiene er allerede gammelkjente ting blant en del både svenske, tyske og østerrikske skiløpere. Kanskje det glipper litt i motbakken? En matstasjon er god å ha, også om høsten. Og så er det av sted igjen. Det er ikke så svært langt igjen til Drammen, eller til vinteren.